folkens, da er det faktisk 14. september. Nå er det haust. Det er siste dag. Det er det på å fiske aure i Eidsvoll kommune, i hvert fall. Før fredningen starter i morgen 15. Da er det 2 måneders fredning. Så, folkens, jeg går etter blommerspytten. Har meg tatt med mark og dupp. Så vi får se. Kanskje det blir en aure. Det er i hvert fall nydelig. Det er vindstille. Og jeg gleder meg. Nydelig. Følg med nå. Får vi se. Ta vind. Gikk opp i brøt han. Se, nå strammer det seg, nå strammer det seg, nå strammer det seg. Ja, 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 der har vi den. Nydelig, deilig, deilig. Oi, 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 det er rett, det er rett. Deilig, det er så nydelig. Ja, det, ja, det, ja, det, ja, det, ja, det, det er rett, det er rett. Det var fin der. Åh, det var fin der rett. Det var fin der rett. Ja da. Se på den. Se på den der retten. Se på den der retten. Det er vakkert. Det er nydelig. Herlig. Se på den retten. Ja da. Så du den feite retten. Det var fin avslutning det. Folkens, nydelig. Nå skal jeg hjem, pakke utstyr, for i morgen bærer turen til Engerdalen. Der venter Kyrre, Øyvind og Ronny. Og undertegnet skal på fjelltur i morgen. For å se om vi får litt røye, kanskje. Eller aure. Så følg med. Kanskje blir det flere videoer i helgen. Nydelig, folkens. God helg.